Det er Gustav Lorentzen. Her er vi vel i situasjonen på vegne av... Gustav er i Florida. Jeg skal hilse og si at denne ville smake best av alle. Han har jo fem fra før. Ja. Den smaker best av alle. Og undertitel kom ikke med. Kanskje kommer komme. Kongen, i hvert fall kommer politiet. Okay. Hjertelig takk. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha.